legedirigent for Sørreisa og skolekorps, og det har jeg vært I mange år. Hvis du begynner å spille I korps, så har du valgt en hobby for livet. De som spiller I korps kan gjøre det om du gutt eller jenta, om du liten eller stor eller voksen. Og det vi syns så artig, det jo når vi ikke kan spille et stykke musikk fra før. Noten helt ny, og vi jobber oss fram fra det høres forferdelig ut, til det faktisk blir kjempefint og veldig bra musikk. Å være korpspappa en hyggelig måte å bli kjent med folk på. Og dessuten så det mer enn nok at ungen kan spille. Pappaen trenger hverken musikalsk kompetanse eller rytmisk sans. I korps så spiller vi mange forskjellige typer musikk. Vi prøver å spille musikk som passer til en hver anledning, sånn at vi velger typisk julemusikk når vi skal ha julekonsert, så spiller vi litt mer 17. mai-musikk når vi skal marsjere på 17. mai. Vi kan også spille rockmusikk, popmusikk og vise. Og av og til så spiller vi originalskreven musikk. Det vil si musikk som laget spesielt for korps. Og det passer å spille kanskje på konkurranse. Og vi I Sørreisa skolekorps vi har vært mange ganger med på konkurranse I nordnorsk mesterskap. I Sørreisa, der jeg rektor, har et kjempegodt samarbeid med skolekorpset. Og det vil si at hvis du har lyst til å begynne I korpset, det hos oss du lærer å spille instrument. Hjertelig velkommen! Vi I Sørreisa skolekorps ser etter enda flere korpsvenner. Så jeg håper at akkurat du kan finne deg et instrument du kunne tenkt deg å spille, søke deg inn I kulturskolen og bli med I våres korps. I et korps så må man ha mange forskjellige instrument, og de fleste instrumentene blåseinstrument. Og jeg har flere av de instrumentene her. Dette tverrfløyta. Og så har jeg en klarinett. Og denne en kornett. Og så har vi et althorn her. Og man kan spille større instrument enn althornet også, som I samme familie. Og da heter det baryton. Eufonium eller tuba. Men I korpset så kan man også ha slagverk, og det flere som spiller slagverk I korpset vårt, og vi kan også ha et instrument som heter saksofon, eller så har vi det siste instrumentet, en trombone. Det et skikkelig tøft instrument. Hvis du begynner I korpset, så får du låne instrumentet fra korpset, Og jeg lærer på flere av disse instrumentene I kulturskolen, og jeg synes det skikkelig artig å lære ungene å spille. Ja, hei, jeg heter Gry Dahle Bjørklund. Jeg har vært med I Sørreisa skolekorps I mange år, som korpsmor og som musikant. Fordi at korps, det liker vi. Og jeg har bestandig likt å høre korpsmusikk, og det å spille selv og spille med andre, det veldig trivelig. Og man blir glad av korpsmusikk, og det liksom en stor del av livet mitt. Jeg heter Helena, og jeg 10 år. Jeg har spilt I korpset I nesten et år. Jeg spiller klarinett. Det som liker best med korpset at vi spiller mange fine sanger, og vi har korpshelg, og ja, det gøy. Det veldig bra å gå I korps, man får mange nye venner, det gøy å spille med folk, og så blir det fin musikk.